Hei, velkommen til brettspillmetakers. Foran her så har jeg et brett som er delt i tre, så er det en rød streker, så en, to, tre deler. Det kan minne litt om Memoir 44, hvis du spilte. Og ja, det er samme spillsystem. Men Battle Lore, som dette egentlig har noe om, Battle Lore, er litt annerledes. De bruker akkurat samme system, kortsystem, med ordre av tropper, men det også med lore, og så bruker det masse spesialegenskaper på troppene. Så spillet blir helt annerledes, og likevel likt. Så. Veldig variert resultat. Hello. Ja, jeg bare beklager på allerede. Det fordi jeg driver og printer ut modeller til bruk I spillet her, og jeg må da passe på at printen går I orden, så da blir det litt sånn, dessverre. Så, forskjellen på dette her Memoir, det blant annet scenariobygging. Akkurat nå så det blanke ark. Du ser, det ingenting her enn terninger. Og for å få fylle på dette her med terreng, så I Memoir så må du vanligvis velge et scenario. Du må kikke opp I regelheftet, og så må du finne frem et scenario du ønsker å spille, og så setter du opp figurerne nøyaktig sånn som de står på I regelboka eller scenarioboka. Memoir det jo veldig bygget på kampanje og historisk korrekthet, at du skal på en måte gjenskape kampen som den var I den tiden der. Mens I Battle Lore så har vi ikke scenarier, vi har, vi har scenarier, men vi har planer. I begynnelsen av hvert spill så får jo hver spiller tildelt tre sånne kort. Så dette tre til... Så det hver sin side, de har forskjellige egenskaper. Så jeg får tre av disse tilfeldig. Og så kan jeg velge et av disse tre kortene. Og da ser jeg her, dette oppsettet da, for min side, hvis jeg velger det kortet her, eller dette kortet, eller det kortet. I tillegg så har kortene spesielle seiersbetingelser, eller bonuser, og spesielle egenskaper som enheten dine kan bruke. Og selvfølgelig så vet ikke motstanderen hvilke kort du kommer til å velge, så begge velger samtidig og legger det foran seg, og så flipper vi simultant, og da ser vi hvordan kartet bygges opp. Ok, begge sider valgt. Vi har uttrykk på den siden, og det kan på denne siden. Dette nøyaktig samme univers som det I Descent og Runebound og Rune Wars og Rune Age. Akkurat samme univers, og jeg synes det kult univers, det litt fantasy-preger. Men vi ser, da flipper vi, sånn og sånn. Nå har vi da kombinert disse to. Så til sammen vil bygge opp scenario. Du ser her, de matcher perfekt inn til hverandre sånn. Så, den røde spilleren bygger opp dette på den siden, og blå spilleren bygger opp dette på denne siden. Og da I mål. Da ser det sånn ut. Så da har vi da slått sammen elvene her. Og sånn at det ser litt finere ut. Men, dette min side, og det hans side. Og så skal vi legge på som poengmarkører. Disse røde feltene her, de viser da hvor jeg kan sette ut mine enheter. Så det mange forskjellige måter, eller områder. Og det plass til en enhet per rute da. Og jeg vet hvor min motstander kan sette ut sine, men jeg vet ikke hva han kommer til å sette ut. Men hvordan funker det da? Du kan jo se tydelig hvor du setter ut ting, ikke sant? Ja, men de har tenkt på det også. Hver side får tildelt masse sånne kort, og de avbilder da hvilke enheter du har. For eksempel fuglen. Men det ser ut som en vanlig kort, ikke sant? Eller en rune golem, eller Riverwatch Rider. Alle kortene like på baksiden. I tillegg så har du masse decoys, og dette det viktig. For dette ingenting. Men du legger kort allikevel ut på bordet. Hvilken av disse decoy? Det vet du ikke før du snur deg. Ok, det var en decoy. Eller var det en decoy? Så på den måten så kan begge siderne legge ut sine kort samtidig, og det ingen måte for deg å gjette eller vite hva det for noe. Du slipper å sette opp en sånn skilleskjerm I alle fall, sånn at du ikke skal se hva andre gjør. Og det funker veldig bra. Så hvert kort viser da enheten du kan sette ut. Og nede I hjørnet her, så står prisen. Hver side kan da kjøpe for 50 poeng enheter. Her har du hastigheten, hvor langt den flytter per tur, hvor mange terninger den angriper med, og hvor mange liv den har. Dette vanligvis antall figurer på brettet, som den her. Den har tre figurer på brettet, mens fuglen den har fire helse, for det bare en figur. Den såpass stor. Så du kjøper da, for disse verdiene, opp til 50 penger, eller 50 poeng, om du vil, og så setter du ut på brettet. Men hvis du ikke helt føler for å bygge din egen tropp, så kan du jukse litt med sånn jukselapp som dette her. De setter da opp din tropp, og hvor mye lår du får til overskudd. Hver side kommer med tre kort til begynnelsen da, og det hjelper deg da å komme fort I gang og da teste spillet I stedet for å tenke på hva de kan brukes til. Og da vi målet oppsettet. Da har Dakan valgt sine områder her, og Uttrykk har valgt sine områder der. De nødt til å fylle hvert eneste område som indikert på kortet her. Så, du nødt til å ha noen decoys. Så hvilken rekkefølge du setter ut I, det helt opp til deg.
Men nå det forvalt, så nå skal begge bare flippe samtidig og se hvordan det ser ut etterpå. Han flipper opp. Fjerne decoys. Og til slutt, jeg satte med figurer. Og da endelig klarer å spille. Men før det, så er det å ha muligheten for å sende ordre til toppene våre. Og det med kommandokort og lore-kort. Du ser jo kartet indelt I tre deler, med sånne røde streker som går tvers gjennom kartet. Her. Så vil du ha venstre del, og midtre del, og høyre del. Og det veldig viktig, fordi kommandokortene du får, de akkurat sånn. Her ser du, I tilfellet her, så kan jeg da kommandere to tropper på min venstre side, og en I midten. For motstanderen, når han får det, så blir det selvfølgelig den veien. Men det akkurat samme kortbunke. Her det en I hver kolonne, tre til venstre, tre I midten, og så videre og så videre. De veldig forskjellige, og du vet aldri hva du får. I tillegg så finnes det veldig mange andre kort du kan få. Her da Clash of Steel, kan du order 3 units adjacent to enemy units. Her et eget vilkår for hvordan du gjør det. Order 3 cavalry units, ok. Order 3 infantry units, så det veldig forskjellig. Og forhåpentligvis så får du det du trenger, men I kampens hete så vet du ikke det. Det er sånn det systemet skal simulere at I kamp så har du dårlig kommunikasjon når du bare gjør det beste du har med situasjonen du I. Litt som I gamle dager før det var walkie-talkie og telefon og sånt nå. Jeg blir startspiller. Jeg har 4 kort på hånd å velge med dem. Og jeg må bare gjøre det beste ut av det. Startspilleren indikert med denne markøren her. Så en runde, det fremme til han, og til starten min tur igjen. Hvis jeg har vunnet da, I starten min tur, så vinner jeg. Hvis jeg vinner I slutten av min tur, så må jeg gi han en sjanse til å innhente seg eller gjøre noe annet for å stoppe meg og vinne likevel. Jeg kan kommandere 3 units som ikke svake. Jeg venter litt med denne. Vi begynner med denne vi. Patrol right. Da velger jeg 2 enheter på høyre side av brettet. Spillet delt inn I faser, som vanlig med Fantasy Flight. Det første kommanderingsfasen, det da jeg skal velge kort. Jeg sier at, ok, jeg spiller dette kortet her. Da kan motstanderen gjøre noe hvis han har kort som tilsier det. Så skal jeg velge 2 stykker, da sier jeg først, da velger jeg de, og så velger jeg de. Nå har motstanderen nok en anledning til å avbryte meg med sine kort. Etterpå så kan jeg flytte på de, jeg flytter disse, de kan gå, ja, hvor langt kan de gå. Skal jeg huske alt det her, eller har man lettere å huske på det? Det flotte hjelpemidler. Hver side kommer med store kort som sier nøyaktig hva enheten kan gjøre, egenskaper og sånne ting. Og de veldig store kort og synlige på begge sider. Veldig bra, du slipper å huske. Men disse kan gå 3. Disse kan gå 1, 2, 3. Så, nå kan jeg etterpå angripe disse, hvis jeg vil. Men det etterpå. Nå må jeg slutte disse først. 1, 2. Dessverre så kom ingen bort til det poengmarkøren her. Hvis jeg hadde sluttet turen min på poengmarkøren, så hadde det vært veldig gunstig. Nå jeg ferdig med å flytte. Nå kan motstanderen min nok en gang gjøre kort som kan avbryte meg hvis han har det på hånd. Eller jeg kan gjøre ting. Begge har sjanse å spille magiske kort, lore-kort, som koster magi. Og de kan virkelig snu balansen I spillet. Og de utrolig kule på begge fronter. Og det det som gjør spillet interessant for min del. Du vet aldri hva som kommer mot det. Men! Nå vi I angrepsfasen. Mine Flesh Reapers, de har da, ifølge kortet her, 3 I angrep, det vil si 3 terninger å angripe med. Så må vi se om det noen andre egenskaper som trer inn her. De har Bloodthirst og Pursue. Ok, ja, ikke det. Jeg tar 3 terninger, 3 lille terninger, jeg hiver de, jeg sier da, jeg tar disse og angriper disse. Da kan også motstander faktisk avbryte med før til terningene. Så ser vi. Ok, resultatene ikke bra I tilfellet her. Dette kun for Boomen. Dette gir meg en lore, så det greit nok, og dette gir en spesialegenskap hvis det finnes. Her står det på mitt kort, Bloodthirst. If the target unit has suffered one or more damage, cause one damage. Så hvis denne hadde vært svak fra før av, altså mistet en figur, så ville jeg gjort en skade nå, men nå gjør jeg ingenting. Og det som verste nå kan disse gjøre et motangrep, fordi de står på samme plass ved siden av disse, og de kan angripe tilbake. Og de har da 3 terninger, vi følger kortet her, tre løper det. Så, treff, lore. På hvert treff så mister jeg et liv, det en figur. Så, det var ikke et bra angrep for min del, som rød spiller. Det var en kamprunde. Så, kommandokortet brukte opp, så trekker jeg et nytt for jeg satte det. I tillegg så kan jeg velge å få magi. Jeg kan velge å få 2 magistyrke, eller et nytt kort. Og kortene de har da her, kostnad og effekt, og når de kan brukes. Veldig mange forskjellige kort som du ser. Og når du skal bruke de, når du får de, og hvor mye magi du har til rett tidspunkt, det veldig mye opp til det faktisk. Vil du ta vare på et kort lenge, for skikkelig når du trenger det, eller vil du sitte og bare bruke med en gang du kan? Jeg hadde en veldig bra eksempel siste gang, det var
skulle angripe med Golems mot meg, og da skal vi se hva som skjer. Så det som skjedde, han sendte ut vanlig kommandokort, og så spilte han et annet kort, Crushing Blow. Og det brukte han 5 lår på å gjøre, og du ser jo effekten av det. Så han spilte det kortet her etter han har spilt et vanlig kommandokort. Så ser du her da. Play during your order step. Order one rune golem unit in addition to the order provided by your command card. Add 3 dice to each of that rune golems at combat roll this turn. 3 terninger. Oi, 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 grusomt. Så da flytter han selvfølgelig sine golems 1-2 for å ta disse som står oppå et verdifullt poeng. Og jeg vil jo selvfølgelig ha det poenget med, og han ville knuse meg der. Utfallet akkurat den kampen der var veldig viktig for dominans på denne siden av brettet i det tilfellet da. Og jeg så på dette som en gledelig moment, fordi jeg satte med et kort på han selv. Kortet hadde spart lår til, fordi jeg visste han kom til å gjøre noe grufullt mot meg. Og så skal han til å angripe. Han sier da, haha, nå får jeg 6 terninger mot det. Vent litt. Jeg skal da bruke den her. Den koster 6 mana, og det hadde jeg selvfølgelig. Jeg har spart for kortet her kjempelenge, for jeg visste han kom til å gjøre noe slemt nå. Play during your opponent's attack step. After he declares the target of melee attack. Og det var akkurat det han gjorde, han angrep på nærkamp med sine golems. Og da sier jeg, vent, ikke trill enda. For each double sword or enkelsword result produced during this attack, the attacking unit suffers 1 damage. Oi, oi, han gjør selvskade. I tillegg, the target unit, altså meg, ignores all damage from this attack. Oh. Så han hiver da 6 terninger. Det 4 som kommer med i basisspillet. Det litt lite, du trenger ofte mer enn 4. Så har du kjøpt ekstra terninger, og i ekstra pakker så får du bare 6 terninger ekstra. 6 terninger ekstra, det er jo over dobbelt så mange. Men ok, vi teller 4. Oi, her har du 3 sverd allerede, og 2 til. Ja, det gikk ikke så bra. Men han tok 3 skade, og det tok han selv. Så han brukte så mye energi på å flytte seg bort dit og prøve å ta med, og så gikk det så i trynet på han selv. Og den følelsen der, den er uvurderlig, altså. Det digg å sitte på den siden med det riktige kortet. Og han trodde også det. Nå skal jeg virkelig ta han, for nå har jeg det kule kortet her som koster 5 lår, det er ganske mye. Og så får han det kortet mitt i fleisen. Åh, nydelig. Rett og slett. Battle lore er fullt av overraskelser. Det er ganske likt første edition, men disse scenariokortene, de gjør en veldig stor forskjell. Og i tillegg så har de strømmet inn i formen med antall terninger å bruke og sånt noe. Det er mye enklere å komme seg inn i dette spillet her, og det er utrolig kult og dynamisk å spille det. Disse kortene bestemmer da veldig mye av din egen strategi, hvordan du setter opp toppene dine, og hvordan du får poeng. I tilfellet her så får da den blå spilleren får da et ekstra lore-kort på hånd, hvis han har en figur i hvert hus. Det er en fiende, hvis det er en fiende så får han ingen poeng. Hvis det er tomt eller han har en figur selv, så får han poeng. Eller i tillegg så kan han få et ekstra lore-kort på hånd, sånn det forstår. Denne spilleren han får poeng for hvert par med fjell og skog han står i, så hvis det ser sånn ut, så er det 1 poeng. Hvis det er sånn her, skog og fjell, så er det enda 1 poeng. Og i tillegg som står oppe her, så er det 3 poeng i slutten av runden. Poengene går til 16, og hvis først man til 16 etter runden er slutt, så vinner du da. Men hvis det er likt, så må du bare komme høyere opp på poengskalene. En annen måte å vinne på, det er å utsette fienden, rett og slett. Men det er ikke skjedende, ikke for mitt tilfelle. Det handler om å få 16 poeng fortest. Og det er veldig forskjell. Avhengig av scenariet som vi valgt, hvis jeg velger et som er vanskelig for meg, og du velger et som er perfekt mot akkurat dette, så sliter jeg litt annet. Da må jeg fokusere på å stoppe det, i stedet for å fokusere på å få poeng selv, men samtidig så må jeg ha det. Så du vet aldri spillet her. Det er mye som kan skje. Terningkast bestemmer selvfølgelig veldig mye. I tillegg så har du kommandokort på hånd, som også bestemmer mye, og lorekort på hånd, som også bestemmer litt. Og alle de 3 tingene som jeg nevnte nå, de er ganske tilfeldige. Du vet ikke resultatet på treninger, du vet på oddsen, du vet ikke hvilket kort du får neste gang, kanskje får et kort som sier at du kan aktivere alle hestene dine. Hvilke hester? Ikke sant? Sånne ting vet du ikke. Og lårkort som virkelig kan ødelegge, eller virkelig provosere motstanderen også. Så det er så mye tilfeldighet å spille her, men det er veldig gøy å spille og oppleve det. Og jeg synes bare det er et gøy spill, så hvis ikke du gir tilfeldigheter, så er ikke dette spillet for deg. Men hvis du har lyst til å gå et hakk videre fra Memoir 44 hvis du spiller det, så er Battle Lore virkelig veien å gå. Og jeg vet at de kommer med flere utvidelser nå. De har blant annet 2 små armépakker med nye arméer til hver side, og så små figurer da, til deg, sånn en figur til hver side. Så jeg er nysgjerrig på hvordan det blir videre, men akkurat nå med grunnspillet, så synes jeg det er et veldig bra spill i seg selv. Og et spill tar gjerne 90 minutter, 2 timer kanskje hvis du ikke har spilt det før.
Men ikke mest hvis du erfaren nok, med oppsett og alt det hele. Så absolutt topp stemning.